Det 10. desember, og da det på tide med kapittel 10 av Snesøstre. Hedvig svømte rett mot dypet, så sikker følte hun seg visst allerede. Jeg ble glad av å se det. Først så det bra ut. Hun gjorde sånn som jeg hadde lært henne. Armene gikk fort frem og tilbake, beina like fort opp og ned. Alt virket helt riktig. Hun klarte å komme seg noen meter fremover, men det var kanskje mest fordi hun hadde fart etter avsparket. Så stoppet hun opp. Jeg kunne se hvordan hun strevde. Armene gikk og føttene også, men hun kom seg ikke videre. Det eneste hun kom seg var nedover. Jeg ble stående helt stiv. Hun baksa med armene, spruta og strevde, men bevegelsene hjalp ikke det aller minste, for hun sank. Hun hadde rukket å komme seg et stykke ut, akkurat langt nok til at hun ikke lenger kunne nå bunnen med føttene. Hun kom seg hverken frem eller tilbake, eller opp. Hun bare sank, hun drukna. Da var det som om jeg plutselig våkna opp. Jeg kastet meg fremover, svømte det raskeste jeg kunne bort og tok tak i henne. Hun gispet etter luft da jeg fikk hodet hennes til overflata. Jeg dro henne inn til vi begge kunne stå, og da først klarte hun å si noe. Det var bra du kom. Unnskyld, sa jeg. Jeg skulle ikke latt deg svømme på dypet. Det var jeg som svømte dit, sa hun. Det var ikke din skyld. Men jeg var så sikker på at jeg skulle klare det. Du klarer det snart, sa jeg. Vi må bare øve litt mer. Og det gjorde vi. Vi øvde og øvde. Vi holdt oss på grunna, for jeg hadde ikke lyst på flere nestendrukninger. Det hadde visst ikke Hedvig heller, for hun gjorde nøyaktig som jeg sa. Hun var en skikkelig flink og tålmodig elev, og jeg var en skikkelig flink og tålmodig lærer, tror jeg i hvert fall. Men det hjalp ikke at både hun og jeg var flink eller tålmodig. Saken var, det var umulig å lære Hedvig å svømme. Uansett hvor ivrig hun var, så sank hun bare. Vi prøvde både brystsvømming og ryggsvømming og crawl, og jeg forsøkte å lære henne alle triksene både pappa og svømmelæreren min hadde lært meg, men ingenting nytta. Til slutt ble hun bare stående inne på grunna. Øynene hennes som vanligvis lyste av glede var helt slukna. Går det bra, spurte jeg, og la forsiktig handa mi på armen hennes. Hun svarte ikke. Hedvig? Det gjelder å ikke gi seg, sa hun lavt. Men det så ikke ut som hun mente det. Kanskje vi skal ta en pause, sa jeg. Hun nikket uten å se på meg. Ja, vi trenger nok en pause. Vi satte oss på en benk rett ved vinduet. Der stod du, sa jeg pekte. Da jeg så deg første gang. Du hadde nesa klemt mot vinduet sånn her, sa jeg og trykket på nesa mi. Du lignet på en gris. En snill gris. Jeg håpet hun skulle le, men hun sa fremdeles ingenting. Jeg oppdaget at øynene hennes var litt blank. Hedvig, spurte jeg forsiktig. Hun nikket fort. Ja da. Det ikke så farlig om du ikke klarer det i dag, sa jeg. Vi kan fortsette å øve helt til det svømmer som en fisk. Eller som en delfin. Det gjelder å ikke gi seg, sa hun igjen, som om det var noe hun hadde lært seg utenat. Hedvig trakk pusten. Det bare det at hun ble stille. Ja, sa jeg. Jeg ikke helt sikker på om jeg noensinne kommer til å klare det. Hva, sa jeg? Klart du kommer til å klare det. Men det akkurat som om kroppen min ikke vil, sa Hedvig. Som om det hva heter det, fysisk umulig for meg å svømme. Du har kanskje ikke det største talentet for svømming, sa jeg, men umulig kan det vel ikke være. Jo, sa Hedvig, jeg tror kanskje det. Men hvorfor det, sa jeg? Hun snudde hodet og stirret på meg. Hun åpnet munnen, og det var som hun skulle til å si noe, som om hun skulle til å fortelle meg noe veldig stort og viktig og alvorlig. Men så tok hun seg visst i det. Vi får vel fortsette da, sa hun lavt. Ja, sa jeg. Hun stirret på bassenget, og det så ut som hun virkelig grudde seg. Det går vel til slutt. Jeg visste ikke hva jeg skulle svare. Det var ikke sånn jeg hadde tenkt at dagen i dag skulle bli. Jeg hadde gledet meg sånn til å se henne få det til, og så ble alt bare trist. Eller kanskje vi skal kalle det en dag, som det heter, sa jeg. Ingen lærer noe når de utslitt. Det var også noe som pappa pleide å si til meg når jeg mistet motet. Det, sa Hedvig. Ja, sa jeg. Sånn det når man skal lære seg noe. Først må man øve, så må man hvile, og så må man øve igjen. Og når man øver etter å ha hvilt, da har man plutselig lært en hel masse. Selv om man ikke har gjort noe som helst. Det sant, sa Hedvig. Helt sant. Nå, sa jeg, nå synes jeg du skal gå hjem og legge deg rett ut på sofaen, på den store gode sofaen med alle putene. Du har sikkert rett i at det lurt, sa Hedvig. Ja, sa jeg. Helt rett. Da
Da vi hadde dusjet og skiftet, møttes vi utenfor svømmehallen. Det var begynt å sne. Hedvig snudde ansiktet mot himmelen. Hun så heldigvis ut som seg selv igjen. «Er det ikke fint?» sa hun. Sneen la seg på ansiktet hennes. Sa jeg. Jeg holdt ut handa og lot 3 store snefnugg legge seg på votten min. Har du tenkt på at sne egentlig er vann, sa Hedvig. Ikke så mye, sa jeg. Det er rart at noe som er så svart og mørkt og vanskelig kan bli så lett, fint og vakkert. Ja, sa jeg. Jeg mener, det har jeg ikke tenkt på før. Ingen snefnugg er lik, sa Hedvig, og det er naturen som har laget dem sånn. Hvert eneste ett er helt forskjellig fra alle de andre. Har du lagt merke til det? Nei, sa jeg, ikke det heller egentlig. Snekrystallene lå nesten vektløs mot votten min, og ganske riktig. Den ene så ut som en stjerne med 6 tagger. Den neste lignet på et tannhjul, mens den siste minner om en fullt utsprunget rose. Det er ingenting som gir meg mer julestemning enn sne, sa Hedvig. Hun smilte til meg. Hva du får julestemning av? Jeg vet ikke, sa jeg. Selv om jeg jo egentlig visste. Lukta av pepperkake, granbar, kongerøkelse og kakao. Juletreet er ferdig pyntet, lyden av englespillet. Men jeg klarte ikke å forklare alt sammen for Hedvig, for da måtte jeg fortelle mer om juni også. Jeg må hjem, sa jeg. Og det må du også, for du må hvile masse, så blir du helt sikkert kjempeflink. Ja, sa Hedvig. Men Julian? Kan vi gjøre noe jeg er god på i morgen? Hva du mener? I stedet for å svømme? Ja, ok. Hva da? Gå på skøyter, sa Hedvig og smilte med alle frengene sine. Har du skøyter? Ja, sa jeg, men jeg er ikke noe god. Da passer det jo perfekt. Vi møtes på banen i parken 3:00. Det var 10. kapittel av Snesøstre. Kom tilbake i morgen, så får du kapittel 11.